Så pleier vi å synge advent inn sammen. I år så gikk dessverre ikke det, men vi synes det var litt dumt å avlyse. Så derfor så har vi lyst å synge advent inn sammen med dere likevel. Når stjernehimmelen senker seg og alle lys er tent, og hver en gutt og jente venter oppglødde og spent snart skal komme til vår dør og banke på og spørre om det ikke finnes noen snille barn her og når huset lukter kakebakst og røkelse og gran og pyntes opp med nisser og en gris av marsipan og snøen ligger hvit mens englet daler ned i skjul da vet du at nå er det Det er jul, det er høytid.
Det kan være tungt å kjenne på at verden er god for tiden. Det er så mye vi savner. Vi savner menneskene vi er glad i. Vi savner å kunne ta del i sosiale fellesskap. Bare det å kunne bevege oss fritt omkring, og reise der som vi vil, og det å slippe å bekymre seg for fremtiden. Hvorfor skal vi da synge at jorden er deilig? Deilige jorden er skrevet i krigstid. Når salmedikteren Bernhard Severin Ingelmann skrev disse tre nye versene på dansk til en eldre tysk melodi, så var han rystet over den brutale treårskrigen mellom Danmark og Preussen. Den nye salmen fikk navnet Pilgrimssang. Den bærer et sterkt budskap om håp og om framtidstro. Verden er faktisk vakker, selv når det vi ser rundt oss kanskje får oss til å tenke det motsatte. Vi er pilgrimmer. Vi er på vei mot et lysere mål. Sure.